Ok, jeg vil også bare si at det her innfallet det spørte her låten fikk jeg cirka klokken 11 i dag. Så at, jeg vet ikke hvor godt jeg kan den, men ja, jeg kan jo sjunge med om ni kan teksten så vel at ni kan oversette den direkte til selv. Jeg danser med alle mine kompiser.